Jeg sier ikke at absolutt alle syklister er dopa. Jeg sier bare at alle narkomane har en sykkel. Hva er det som skjer med oss nordmenn når vi ser på Martin Ødegaard spille fotball? Boom, vi får benneren. Det er det. Vi elsker Martin Ødegaard i det landet her. Det er helt ekstremt. Hvorfor er vi så gode i sport i dag? Jeg tror helt ærlig at en viktig årsak til at vi er så gode er den dugnadsånden som eksisterer i Norge. Altså, folk står opp frivillig klokka 07.00 på lørdag og steker vafler som de selger i bunnen av en eller annen alpinbakke en timesvis i 20 minus. Hvorfor gjør du det? Jeg satt opp på liste. Ja. Han skal til Tyskland. Det der er Hitlers våte drøm, det. Det er jo det der, hvis jeg skal være helt ærlig. Får jo faktisk Sofie Lise til å se normal ut. Det er godt jobba, det. Det er godt jobba. Kanskje større prestasjon enn jeg får til på banen, og det sier litt. Det sier litt, altså.